fotballalderen SO, der vinner 2-0. Du blir matchvinner med 2-0-målet, 10 minutter etter ditt innbytte. En drømmedebut, eller? Nei, det var deilig å komme hjem igjen, og ikke minst deilig å vinne i dag. Jeg synes at vi har bra lagmoral, alle jobber, og det var tøff kamp og jevnt lenge, så var det enda deiligere å score. Fortell om målet ditt. Nei, jeg får jo en bra passning på høyrekanten fra Stian, og så spiller jeg begge med kamerat, og så er jeg alene mot keeper, og der sitter jeg. Alle tre debutantene involvert, der kommer inn og setter litt fyr på laget? Ja, nei, det jeg synes i dag jobber alle sammen, og vi går helt nede, og så er det, som sa i stad, så er det lagmoral som vi har i dag, så alle jobber knallhardt over hele matchen, så det var lagseier først og fremst. Arnold har 4 strake serier nå. Hvor langt kan dette gå i høst? Tør man å snakke bitte grann om opprykkssjanser nå? Nei, som sagt, det er lang høstsesong. Det er 10 kamper igjen. Vi får bare ta en kamp av gangen og vinne neste match, så får vi telle på slutten hvordan det går. Men det er en stund siden du har vært i Arendal og spilt for en klubb her. Du var jo i Grane og FK Arendal. Nå er ringen sluttet. Du er hjemme? Ja, det er jo 12 år siden jeg flyttet fra Arendal, og det er deilig å være tilbake. Jeg har vennene mine her, familien og ikke minst det laget som jeg har spilt før. Så nei, det var godt å komme hjem igjen.